Hvorfor er det så viktig å fortelle? Hvorfor er det så på stor dag? Ja, det er jo en stor dag fordi at det er to dimensjoner. Det er jo, en ting er jo mot kundene våre. Altså, fordi det vi ser er at kundeatferden viser jo at vi skal, det å samle ting på ett sted under en merkevare, det er jo noe folk synes er attraktivt. Vi tror jo at vi kan bygge gode verdiforslag inn i denne e-plattformløsningen vår. Så for kundene så vil jo det være lettere for oss å liksom pushe på en retning under en merkevare. Tydeligere også i markedet om hva vi står for. Og så er det som du vet også, tjenestene våre spiller mer og mer på lag, så er det helt naturlig at dette skjer nå. Og så er det en stor dag for ansatte, for det er jo mange som har jobbet veldig lenge i Get. Så det har jo ansatte som har jobbet her i 41 år. Så det er jo viktig å liksom hensynta både den kulturen som har blitt skapt, og ikke minst de fantastiske resultatene Get har holdt på med. Og ikke minst anerkjenne at nå er vi et nytt selskap. For mange er det ganske vemodig, men samtidig gir det ny kraft da, fremover. Og denne utrullingen og overgangen til at alt er tele, altså skjer det, når skjer det? Eller? Ja, det skjer jo stort sett i dag, så det er litt sånn, man krysser fingrene, men alt av nettsider, TV-plattform, skilting, markedsmateriell, ja, alt som det sto Get på skal jo nå være tele, bortsett fra disse Get-boksene som er hjemme hos folk, de får vi dessverre ikke gjort noe med. Og du sier det er viktig for alle disse ansatte. Hvordan, altså, må de flytte, eller er det... Nei, vi blir jo sittende. Vi skal jo flytte etter hvert. Vi skal jo flytte alle sammen i en felles lokasjon rett over nyåret. Det gleder vi oss til. Men i tillegg så har vi jo ansatte som... Altså, det å skape denne felles kulturen, det er jo sånn at kulturen sitter ikke i veggene, den sitter jo oss som jobber her. Så nå skal vi liksom merge to ulike kulturer, men så har også Tele en veldig sånn melting pot kultur, ikke sant? Med gamle Netcom, Tele 2, Chess. Så vi kommer fra ulike steder alle sammen, så vår jobb nå er å forene oss i felles retning fremover, jobbe for den samme kundeopplevelsen, at den oppleves relativt likt. Så det er jo det jeg jobber mye med nå. Det er jo å sikre at det der finnes en liksom, opplevelse av Telia i alle kundetouchpoint. Da. Og det er en stor jobb. Ja, det skjønner jeg. Hvor er Telia om 5 år nå da? Jeg drømmer om at Telia, at folk sier at Telia er et selskap som har utrolig god kundeservice. De er alltid der for meg, de er til stede når jeg trenger det, og de ligger i forkant av hva gjelder produktut- og tjenesteutvikling. De ser, og jeg velger de med liksom hjertet. Jeg synes det er fint å tenke at de liker å være kunder, fordi de både har de riktige, de møter de riktige ansatte, og får gode nyheter, og at det gir verdi da. Blir det noen sånne konkrete fordeler ved å være kunde hos Telia nå, hvis man er flere, innenfor flere av de forskjellige Get, hvis man var Get og Telia-kunde da? Ja, det er, vi lanserer jo, allerede så har vi lansert en del fordeler, så hvis du er Telia og gammel Get-kunde i dag, altså det vil si TV, internett og mobilkunde, så får du mer data, du får ekstra TV-poeng, og du får... surfegaranti som slår inn hvis bredbåndet ditt er nede da. I tillegg så har vi et fantastisk tilbud nå på mobil, så nå gir vi halv pris på Telia mobil i 3 måneder, og det varer en måte, det kampanjetilbudet. Cool, nå må jeg løpe og sjekke ut da. Ja, du må det. Ja, selv om jeg skal ta skrittet. Ja, gjør det. Gjør det. Ja. Hvis du har noen god deal. Så ja, det er god deal det. Ja, det er god deal. Det er utrolig bra. Ja, bra. Tusen takk.